All aboard! Hallo, Ole Brunner. Og i dag så skal vi ha om areal og omkrins av mange kanter. Og for å gjøre det så har jeg tog med meg noen flagg i dag. Og her er vi i Afrika, en del, ja, her med litt Europa på den siden her, men på den siden her så har vi afrikanske flagg. Og det er et av de flaggene som jeg har lyst til å fokusere på i dag. Og det er det flagget her fra Seychellene. Og Seychellene, det ligger ut for østkysten av Afrika, ute i havet der, var Vasco da Gama som oppdagte det i sin tid. Men det er et veldig interessant flagg, for du ser her at her er det sett sammen av fullt med trikanter, egentlig. Hvis man ser vekk fra den røde der, så strengt tatt vært en firkant, men vi kan jo dele den opp i trikanter den også. Og det som er interessant med denne, det er at han er delt inn i tredeler, hvis du klarer å se det. Så vi ser at det grønne her, det er en tredel høyt, og så er det hvite den neste tredelen, og så er det røde den neste tredelen. Og likt er det med bredden også. Så med bredden her så er vi en tredel blått, en tredel gult, og så en tredel av det røde igjen. Så vi ser at disse tredelene går igjen. Og jeg tenkte vi kunne bruke denne oppgaven her som et døme på det vi kan finne ut. Så vi kan finne her arealet, tenkte jeg da, av disse trikantene. Hvor stort er arealet det grønne, det hvite, det røde, det gule og det blå? Ja, nå vet jeg ikke helt hvor godt jeg syner dette her med disse fargene mine her, men her skal det være blått og gult, rødt, hvitt og grønt. Og nå er det slik sånn at flagg skal være i bestemte størrelsesforhold. Og nå ser jeg at jeg bomte på mitt. Dette skulle være i forholdet 1-2, og så tegnet jeg det i 2-3 og alle ting. Men la jeg bare bestemme her og nå da, at dette er i forholdet 1-2. Så jeg har tegnet det i 2-3, det var en liten tabbe. Sånn at det skulle i grunn være det skulle i grunnen ha vært bredere enn det det er her nå. Så det var en liten tabbe, men ok. Så vi tenker også at dette er i forholdet 1-2. Det vil si at bredden her er 2, mens høyden her, den er en tredel. Og det er ikke sikkert du klarte å få med deg helt hva formlene for areal for de ulike flatene var i siste video, men vi så så vidt på det når jeg bare slo opp i leksikonet. Men arealet for en trikant, ja, den er lik, ja, la oss si grunnlinje da, grunnlinje ganger høyde, og så er det veldig viktig at vi deler det på 2. Så grunnlinje ganger høyde delt på 2. Så her kan vi si at arealet til denne figuren her, den er 2 ganger en tredel delt på 2. Så når vi deler 2 på 2, så får vi bare 1. Når vi ganger 1 med en tredel, så får vi en tredel. Så her kan du si at vi har en tredel. Så er areal av den. Og hvis dette nå hadde vært i centimeter, så skulle vi jo selvsagt hatt centimeter i andre. Og da ville vi jo sett at hele flagget ville vært 1 ganger 2 centimeter, så 2 kvadratcentimeter. Med flagg så er det mer vanlig å tenke seg meter, for det er jo ganske store flagg når de henger opp i flaggstengene der. Så det er mer naturlig å tenke meter her. Og at det grønne her da, med 1 meter høy flagg og 2 meter bredt flagg, ville ha vært en tredjedels kvadratmeter. Så jeg kan for så vidt skrive meter her, som er en tredjedels meter, 2 meter og 1 meter. Så har vi her en tredjedels meter i andre. Så du må rekne en del grønt stoff når du skal lage dette flagget her. Nå, den neste fargen her, den er jo en tredel av høyden. Så lengden her, den er like for begge to. Og så ser du at grunnlinjen her,
den er en tredel, hvis man tenker at grunnlinjen er på denne siden, ikke sant? Plassen på at den er her, så er grunnlinjen på de to den samme, og så ser man at høyden på de to er faktisk også akkurat den samme, ikke sant? For det er jo selve bredden på flagget det. Så her må vi også ha grunnlinjen en tredel ganger høyden lik 2. Så grunnlinjen, da må vi bare skrive det opp da, en tredel ganger 2, og her er vi i kvadratmeter, delt på 2. Så her også får vi en tredel ganger 2 delt på 2. Det er 2 tredel delt på 2, det er også en tredel. Så en tredels kvadratmeter. På denne. Og så har vi det røde her. Og med det røde her så er det nok viktig å klare å dele opp den figuren i mindre enheter. Så her vil jeg ha gjort den om til 2 trikanter. Den første trikanten verdt nok så like de 2 første vi hadde. Og hvis jeg deler denne opp på den måten her, så ser vi at denne også har en tredels høyde. Eller en tredels grunnlinje, alt etter hvordan vi ser det. Og høyden på den også er 2. Så her er vi også en tredels kvadratmeter. Og da kan du se at vi har en tredels kvadratmeter pluss en tredels kvadratmeter pluss en tredels kvadratmeter. Tilsammen så har vi 3 tredels kvadratmeter på de 3 trikantene, om du vil. Nå tenker vi bare den halve røde. Og da har vi en hele kvadratmeter. Og det forventer vi jo også å få, for det at vi har nettopp delt dette flagget i 2 like store trikanter. Så det er litt spennende, ikke sant? At vi fikk en tredels kvadratmeter på hver av dem. Ja vel, så hvordan var det da her andre veien? Ja, her, la oss begynne med den blå da. Der har vi en tredel av bredden på dette flagget. Men selve bredden er jo 2 meter, så det ble jo 2 over 3 da. Så her har vi 2 over 3 meter. Og det er samme form på alle 3 her. Og her har vi også en grunnlinje her, som er grunnlinjen ganger høyde delt på 2. Og da ser vi at vi får 2 tredel ganger 1 delt på 2. Så får vi også 2 tredel delt på 2. Det er en tredel. Så faktisk så er alle bedene her like store. Litt vanskelig å se de inne der inne, men en tredels kvadratmeter. Og da må denne her også være det samme, en tredels kvadratmeter. Og dette røde feltet her, den er ikke bare 1 tredels kvadratmeter, den er faktisk 2 tredels kvadratmeter til sammen. For det at den er 2 tredels meter den veien, og 1 tredels meter den veien, så den får disse 2 trikantene. Så nå er det faktisk 2 tredels kvadratmeter denne. Så trikanter, det er nok den viktigste formen å ha kontroll på. For med den så kan du dele opp alle andre figurer i trikanter og finne ut hva du skal gjøre. Mange ganger så er det i hvert fall sånn. Så trikanten er enormt viktig. Men hva med omkrins da? Ja, altså omkrins, da er det hvor langt er det rundt. Og der kan du faktisk gå tilbake og se på den videoen jeg lagt i 8. klasse. Jeg skal legge inn en link til den. Og der hadde jeg en liten historie med en konge som skulle måle opp merkene sine. Så den kan du gå tilbake og se. Den viser godt forskjellen på omkrins og areal. Men omkrins er hvor langt det er rundt noe. Ikke sant? Så her ser du at den er 2 meter breie, en 3/3 meter høye, og så er vi litt usikre på denne. Der må vi gjøre noe for å finne ut av det.
Vi skal ikke fokusere så vanvittig mye på den siste lengden her i dag, men vi husker det fra tidligere at vi måtte bruke Pythagoras for å finne den siste siden i en rettvinklet trikant. Så disse to katetene her var 2 meter og 1/3 meter, og så må vi bruke Pythagoras for å finne den siste. Så det skal du få prøve å friske opp i selv, men jeg bruker ikke tid på å gå gjennom det her nå i denne videoen. Men omkransen er uansett lengden rundt figuren. Vi kan gå tilbake til leksikon her og se på noen av disse flatene. Vi skal ikke ta fullt alle flatene, sånn så er flate av en kula. Den formelen er det kjekt å kunne, men det er ikke noe du må kunne, og helt fint at du kan slå den opp, så det vil alltid være en ledning for. Jeg har ikke sett på noen eksamen at ikke den har vært vist på eksamensettet når de vil ha den i bruk. Så de pleier vært å vise det. Men sånn så arealet og omkrinser av kvadrat, rektangel, disse enkle mangekantene her, de er det forventet at vi kan uten at. Så de øverste her, de er det forventet at vi kan. Det er forventet at vi kan finne det samme for en regulær mangekant, og også sirkel og sylinder. Så de er det... De er det vanlig å kunne og kjenne til. Sylinder og sirkler, det skal vi komme inn på i neste video. Men merk deg her altså et kvadrat, der har vi arealet lik A i andre, A ganger A, da finner vi arealet av den. Mens hvis vi skal finne omkrinsen, så må vi gå rundt, og da ser vi at det er 4 A her for å gå rundt et kvadrat. På et rektangel, så er det også å gange siden gange siden, eller lengd gange bredd, i et rektangel. Mens omkrinsen må du gå rundt, så er det 2 A, en opp og nede, og 2 B, en på hver side. På trikanten så har vi grunnlinje gange høyde, delt på 2, den vi sitter på allerede. Og så er det via med romber og parallelogram og disse, og de kan du se på selv og skrive ned de formlene hvis du ønsker det. Men det viktigste er å studere det litt. Så dette har jeg lagt videoer på før, og jeg kan vise til deg heller. Til slutt skal du få en oppgave, eller det vil si 3. Til begynner skal du skrive ned formlene for de ulike figurerne, hvilke arealer over en trikant så avgjørende, og tegn opp figurerne i boka di, og del deg inn i trikanter. Lykke til!